I Norge har vi lange jakt- og fisketradisjoner. Og hvert år jobber vi for å bevare de her tradisjonene og slippe nye generasjoner til. Bit for bit bygges kystnatur, vassdrag, villreinens leveområder og vår siste villmark ned. Og da er det godt at vi vinner saker på vegne av naturen. Siden 80-tallet har antallet villaks som kommer tilbake fra havet blitt halvert. Lokale foreninger med sterkt engasjement gjør en fantastisk innsats for villaksen vår. Ulvestammen har vært i sterk vekst, og når regjeringen endelig besluttet å felle deler av stammen, var dyktige jegere fra NJFF en viktig brikke for å gjennomføre jakta på en god måte. Våpenloven er viktig for oss, og vi har engasjert oss aktivt i arbeidet for et godt og fornuftig lovverk. Hvert år arrangeres Norgesmesterskap i flere grener innen jaktskyting, og i år kunne hele Norge følge med på direktesending fra NM i jegertreppe. Frivillige over hele landet jobber for å gi nye generasjoner gode opplevelser. Med tilbud om å delta på introjakt hjelper vi nye jegere ut på jakt i skog og fjell. Hundrevis av introjakter blir arrangert over hele landet hvert år. Vi jobber for at jakt og fiske skal være for alle. Og nå er hver syvende jeger kvinne. Når samfunnet bidrar til å holde liv i elva og fiskestammen, bør samfunnet også få noe tilbake. Og derfor jobber vi for å sikre allmenn tilgang til fiske, blant annet i lakseelvene våre. En imponerende innsats legges ned hvert år for å få flere ut på fisketur. Det arrangeres villakscamp, introfisketurer og fiskesommer, der over 2000 frivillige tar imot foreldre og barn. I tillegg har nå alle medlemmer over 130 fiskebåter de kan låne gratis. Tre av fire nordmenn sier at de er positive til jakt. Den historisk høye tilliten i befolkningen viser oss at arbeidet som gjøres faktisk gjør en forskjell.